Det en professor, eller kanskje en postdoc eller en forsker, som har en fantastisk idé. Hun har virkelig kommet på noe som ganske nytt, fundamentalt nytt. Og hun skal skrive sine paper, men hun virkelig tror at dette viktig for verden. Og hun har virkelig lyst å tenke at dette skal være et produkt. Et legemiddel kanskje, i dette tilfellet, som skal virkelig komme til nytte for mange pasienter. Og da begynner en lang tur av dette professor fra hennes idé til dette produktet som skal være på marked. Dette kan ta 3, 5, 7, 10 år. Så dette ikke sånn. Det tar tid. Og mye skjer. Mye testing, eksperimenter som må gjøres en gang til fordi de var ikke riktige. Og så man verifisere, validere, optimisere. Man må finne mennesker som gjør alt dette. Man må finne penger. Man må forstå markedet. Hva med konkurrenter? Min idé fremdeles god etter 3 år? Hva skjer ute der? Det noe som kan produsere dette? Hvordan kan dette virkelig komme til marked? Mange viktige og vanskelige aspekter av dette utvikling fra en idé til et produkt. Og veldig ofte går det galt. Da skjønner man at dette ikke var en god idé, kanskje. Eller man virkelig i dette berg-og-dal-bane veldig lav at man gir opp. Jeg tror at i dag, mens vi snakker her, det 3 000, 4 000, 5 000 ideer ute der i akademia i Norge som fantastisk gode, og som kunne utvikles til noe som har en impact, som gir et verdi, en ordentlig ting. Og av disse 5 000 ideer har jeg kanskje 3 selv. De ganske gode, tror jeg, men de alle stoppet. De går ikke videre. Og det det som vårt prosjekt har prøvd å konsentrere seg på. Vi må hjelpe, vi må støtte disse ideene, disse forskerne, disse prosessene når det en fare at de går galt, fordi det problemer som man må løse. Vi må hjelpe og støtte. Og det vårt prosjekt, A Roadmap for Academic Research Intensive Innovation, har gjort. Dette et prosjekt som Forskningsrådet har initiert og sterkt finansiert. Og vi på Universitetet i Oslo og på Digital Life Norge har hatt glede å kjøre. Målsetningen av prosjekten virkelig å starte en endringsprosess som styrker innovasjonskulturen og praksis i den norske akademiet og forskningsinstitusjoner. Og med dette bidra til translasjon fra ideen til tjenester eller produkter som har en verdi. Fokus for oss har vært det digital life sciences og bioteknologien. Og dette som sagt et nasjonalt prosjekt som en del av Digital Life Norge. Vi har nå kjørt allerede 2,5 år, og vi skal fortsette til 25. Og det budsjett som Forskningsrådet har gitt oss 30 millioner kroner. Det ganske mye penger for oss. Det som viktig at dette et systematisk forskningsprosjekt, en metodologisk fundert, basert prosjekt, hvor vi prøver å skjønne the challenges, hvor vi prøver å forstå hva kan gå galt, og vi prøver å forstå hvilken tiltak man må gjøre for å komme seg videre og prøve å gjøre noe med disse 5 000 ideer ute der. Dette mer en samling av løst funderte meninger av mange eksperter. Det veldig mye gode meninger fra mange eksperter, og vi har hørt 35 i går i mange av disse paneldebattene i Arendal. Og de gode, men det en forskjell mellom meninger av eksperter og fakta basert på en forskningsprosjekt som har gått over 2 år og har dekket tema på en fundamental måte. I fase 1 har vi først prøvd å forstå og analysert og planlagt og vi begynner med å forstå nå-situasjonen. Hvordan det nå? Hva fungerer godt, og hva har ikke fungert bra? Hva fungerer ikke bra? Og da har vi skrevet den første rapporten som heter The As Is-rapporten.
Og så kommer den to be-rapporten. Her har vi ønsker å forstå hva kan vi gjøre bedre, og da har vi lært fra internasjonal best praksis. Til slutt har vi begynt å designe aktiviteter, eksperimenter, piloter som vi vil teste ut på prosjektene for å forstå hva kan gå bra, hva kan være nyttig og dette skal skje de neste 2-3 årene. The As Is-rapporten er en dypt analyse av styrker og svakheter. Den er basert på ca. 40 intervjuer, ganske lange intervjuer, med universitetsledere og forskningsledere og nøkkelaktøren i Forskningsrådet og andre virkemiddelapparater, og en ganske dypt litteraturstudie. Vi har funnet det veldig nyttig å dele våre resultatene i 7 domener, som dere ser dekker ganske bredt. Det begynner med transdisciplinaritet, som er et kjempeviktig aspekt i Digital Life Norge, hvor vi kobler sammen forskjellige disipliner. Og transdisciplinaritet har et viktig rolle i fremtiden i dette fantastiske utvikling fra en idé til et produkt. Så kommer finansierings- og kapitalbehov, så kommer innovasjonsøkosystemet, samarbeid mellom industri og akademia, kultur, teknologioverføring og støtteapparatet, og ansvarlig forskning og innovasjon. Vi har begynt etter hvert med å se hvordan gjør dette på andre steder, og vi har begynt en læringsfase fra internasjonale best praksis. Da har vi gått systematisk og omfattende studier om hvilken tiltak er på plass andre steder, og hva virker bra. Vi har besøkt og studert 13 organisasjoner, og vi adresserer alle domener, men også ser på hele systemet. Jeg ser det hvor disse organisasjonene var i Europa. Kort om viktige funn som vi har funnet. Så dagens system har ordentlig klare mangler, og det er vi alle enige om, men ikke sant? Når jeg sier disse tingene nå, dere kommer å finne, ja, det har jeg tenkt på. Jo, men det er en forskjell mellom å forstå at kanskje det er et problem, og jeg har en ekspert som mener dette, til en studie som virkelig har en ordentlig support til disse funnene. Så det er mangler i finansiering, det er mangler i kompetanse, og det er mangler i organisasjon og infrastruktur. Den største gap er i tidlige fase, ved overgang fra den ideen til innovasjon. Det er den fase hvor man må verifisere hvis dette virkelig er en mulighet. Og den andre viktige fase er den skalering, hvor du må skalere ideen fra en lite eksperiment et sted til noe som er mye, mye større. Og her er det både institusjonene og virkemiddelapparatet som har problemer. Dagens finansieringssystem er for homogen. Det er for lite differensierte instrumenter for å få dette utvikling fra ideen videre. Og her er det veldig tydelig at det er ikke sånn at one size fits all. Her må man tenke varierende og ganske nesten personaliserte finansieringsinstrumenter. Og det gjøres andre steder. Nå snakker vi om ting som eksisterer, ikke sant? Så er det at finansiering må ha en viss størrelse. Og den er spesielt viktig i bioteknologien her. Det må ha en størrelse så at man kan faktisk gjøre noe ordentlig. Og man kan komme seg videre i proof of concepts eller sånn. Og så må vi ha mer privat kapital fra begynnelse. Vi må ha et bedre sammenspill mellom offentlige og private aktører fra den veldig tidlige fase. Ikke bare senere. Innovasjonsstøtteapparatet trenger å spesialisere seg, og det er den andre viktige tema. Og her tenker vi både in terms of kompetanse og in terms of roller. Det er viktig at universitetet fokuserer seg mye mer på den tidlige fase av innovasjonsprosjekter. Vi må se på insentivordningen. Nå er det sånn at de må virkelig utvikles på en fundamental måte. Og
vi tror at det ikke økonomiske insentivet som teller for forsker, men det karriere og societal success som viktig. Det noe som gir mange, mange muligheter. Og så tror vi at innovasjonsprosessene kan ikke basere seg på PhD-studenter og postdokker. Det ikke bra, det ikke nok, det ikke bra for akademiet, det ikke bra for studentene, det går ikke for innovasjonsprosessene. Det andre medlemmer som må bygges opp, som kanskje ikke eksisterer i dag, i forskningsgruppene som må gjøre den jobben. Enkelaktøren i innovasjonsstøtteapparatet må fokusere seg på spesielle delene av hele transitions, og gå dypt og forstår den delen på en optimal måte og samarbeider naturlig med de andre. Og til slutt her for meg, TTO-funksjonen, det veldig viktig. Men de må ha et breddere tilnærming til kunnskapsoverføring som må gå ut over patenter og lisensiering og tenke på societal impact. Og så skal jeg gi ordet videre til Alexandra, som virkelig arkitekten bak alle disse funnene. Se om jeg har noe lyd. Ja. Takk, Arnoldo. Ja, som dere hører fra Arnoldo nå, så har vi lagt masse tid de siste årene på å forstå og lære, og dokumentere og skjønne og analysere. Men samtidig så sa han i innledning, vi har sagt at vi skal starte en endringsprosess. Og endringsprosesser starter vi sjelden med store, tunge rapporter. Da må man gjøre ting. Så nå går vi faktisk inn i en helt annen fase i dette prosjektet, hvor vi skal gå fra kunnskap inn i konkret handling. Og dette skal vi gjøre gjennom å omsette ting inn i en handlingsplan som vi skal jobbe med over de neste 4 årene som vi har foran oss. Så det vi har gjort da, vi har tatt all den kunnskapen om hva vi mener mangler og behov i systemet i dag. Vi har tatt kunnskapen om hvordan andre jobber med lignende ting. Og så har vi omsatt dette til en handlingsplan som inneholder en lang rekke av det vi kaller for pilotaktiviteter. Og disse pilotaktivitetene, det vår måte å oversette disse tingene til konkrete tiltak som vi skal teste ut nå over 4 år. Disse pilotaktivitetene, de skal testes ut på og sammen med reelle forskerprosjekter som vi har som medlemmer i vårt senter. Og disse finner vi over hele Norge. Fokuset med denne handlingsplanen det på å lære. Vi må lære hva som virker og hva som ikke virker. Og vi vet at noen av disse tingene kommer til å feile, for dette eksperimenter. Og det lov. Det ligger i oppdraget vårt. Vi har lov å teste ut og eksperimentere. Men vi ønsker jo selvfølgelig og håper at mye av det også skal gå veldig bra. Og det som går bra, det må vi finne ut av hvem skal overta dette når digitalt liv ferdig. For disse tingene håper vi skal implementeres på lang sikt. Og vi kommer ikke å være her i all evinnelighet. Vi et prosjekt, så vi trenger flere aktører i støttevirkemiddelapparatet og innovasjonssystemet som kan være med. Handlingsplanen dynamisk. Vi har mange piloter vi ønsker å teste ut, og vi kommer å gjøre det kontinuerlig. Vi kommer å sette i gang piloter basert på reelle behov i disse forskerprosjektene, og basert på ønsker om å være med fra de andre aktørene. Og vi kommer å velge de ut sammen med universitetene, TTO-ene og Forskningsrådet også, håper vi. Vi har prøvd å lage litt struktur også i denne handlingsplanen, så vi har delt opp disse pilotaktivitetene i det vi kaller for 7 programmer. Og disse programmene har en felles kontekst, og de jobber mot et felles mål. Og disse programmene går også koblet tilbake til den strukturen som Arnoldo snakket om, med domenene som vi bygget opp i analysen. Sen kan man med fordel kombinere pilotaktiviteter fra ulike programmer. For eksempel kan vi sette i gang konkrete handlinger, tiltak med forskningsprosjekter innenfor innovasjonsakseleratoren, og samtidig drive en policy action for å sørge for at dette blir langsiktig ivaretatt. Så hva da alle disse pilotene vi snakker om? Nå må vi bli litt konkrete, så dere skjønner hva vi egentlig holder på med. Så jeg skal dra 4 eksempler. 4 minutter. Oi, oi, oi. Ja. Den første piloten jeg tenkte å si noe om, det den vi kaller for en akademisk forretningsutvikler. Når vi rundt og snakker med disse forskerprosjektene vi har i senteret, og spør dem, hva trenger du for å få til innovasjon? Om du får ønske fra øverste hylle, så kommer nesten alle med samme svar. Vi trenger hender og hoder, sier de. Vi trenger mennesker som kan jobbe med innovasjon, som har lyst til å jobbe med innovasjon, og som kan forfølge gode ideer videre.
Og disse menneskene kan de ikke ansette på forskningsmidler. For kravene som følger med forskningsmidler ikke alltid forenlige med det du trenger å få gjort i den fasen. De trenger også disse menneskene ganske tidlig. Gjerne før de kan søke verifiserings- og kommersialiseringsmidler. Langt før de kan attrahere privat kapital. Så de trenger å få disse inn på en annen måte. Samtidig så de kan ha disse individene i sin egen forskergruppe, men det ikke sikkert de har nok kompetanse til å drive et sånt prosjekt helt alene. De trenger støtte. I tillegg så vet vi, det hørte vi blant annet i går, det veldig mange stipendiater og postdocs i akademia. Alle kan ikke bli der. Det trengs alternative karriereveier, og det godt om man får testet ut ting uten å risikere den stillingen man sitter på i dag. Så nå skal vi teste ut at vi tilbyr lønn i 6 til 12 måneder til det vi kaller for en champion, som har lyst å plukke opp en forskningsbasert idé og videreutvikle den så langt at det kan være interessant å enten få offentlig kapital til videreutvikling, eller kanskje til og med privat. Og med denne lønnspakken så følger det en supportpakke av ekspertise og kompetent folk som skal hjelpe til å bygge en ordentlig plan og støtte dette prosjektet videre. Neste pilot, den baserer seg på noen av våre prosjekter som jobber med digitale modeller. Vi har prosjekter både innenfor helse og innenfor marin sektor som utvikler beslutningsstøtter basert på datamodeller. Det disse prosjektene har til felles at de vil at modellene skal komme til bruk, de skal skape verdi, men de ikke veldig opptatt av å tjene penger på det. Dette skal helst legges ut åpent, det skal deles data, og det skal brukes fritt. Samtidig så vet vi også at kravene på akkurat datadeling og offentlighet, de øker. Men så vet vi jo at risikoen med å bare legge ting ut åpent at det blir ikke ivaretatt. Det kommer ikke å bli vedlikeholdt. Sikre kvalitet videre. Det kan være en risiko. Så det vi ønsker å gjøre med akkurat denne piloten, det at vi vil sammen med TTO-ene se på nye typer forretningsmodeller som kan ivareta alle disse aspektene. Både verdiskaping, og videreutvikling, kvalitet, vedlikehold, samtidig som man ikke trenger å generere økonomisk gevinst til noen part i dette. En fjerde pilot som vi har, baserer seg også på de ganske datatunge prosjektene vi har. Vi vet at bioteknologi produserer mer og mer data jo lenger vi kommer. Og mange av oss mener at det ligger mye uforløst potensial, både forskning og innovasjonspotensial i all den dataen. Samtidig så fortsatt dessverre kompetansen på dataanalyse og data generelt sett i biotekforskningsmiljøene litt lav, og det en liten flaskehals. Så det vi tenker å gjøre her at vi skal tilby ekspertise innen modellering, innen dataanalyse, innen statistikk til bioteknologiprosjekter. Vi skal sette en ekspert inn i prosjektene som skal hjelpe de både se på dataen, strukturere den sånn at den kan gjøres tilgjengelig for andre forskere og også for innovasjon. Og det skal gjennomføres dybdeanalyser på data på en måte som kanskje opprinnelig ikke var tenkt. Og på den måten håper vi at vi kan både få til kunnskapsoverføring mellom disse fagfeltene, bygge kompetanse, men også at det kan skape merverdi av den dataen som egentlig ikke var tenkt fra begynnelsen. Både forskning og innovasjon. Og så til den siste, som en ganske stort initiativ. Som Arnoldo sa, så synes jo vi, eller vi ser jo at de har et stort gap i dette systemet i en veldig tidlig fase. Når man som forsker har en idé, man skal ta den videre i et innovasjonsforløp, og det dette vi kaller for en første value death. Så kommer det en senere, det vet alle. Å ta seg over dette gapet, det krever penger, det krever ekspertise, og det krever dette av en viss størrelse. Og vi tror at Norge et lite land, og det vanskelig å få det til på lokalnivå med små innsatser. Og så ser vi på andre land, det hørte vi masse i går. Mange ser på Danmark, vi ser på Sverige, og så sier vi, hvorfor kan de? Da kan vi også. Og Danmark har gjort mye bra. De har sitt Bioinnovation Institute som har satt opp en akselerator som nettopp driver forskningsprosjekter videre. Og vi ønsker gjerne at Norge kan gjøre noe lignende. Så det vi ønsker med denne piloten å prøve å mobilisere og starte en dialog
for å samle både kapital og eksperter og industri og alt som trengs til å bygge opp en lignende inkubator eller akselerator i Norge. Vi ønsker å gå i dialog med investorer og aktører med penger som normalt sett ikke investerer i life science og biotech, og få dem å begynne å tenke i en annen retning, og kanskje på sikt se om det går å etablere et innovasjonsfond, et tidlig innovasjonsfond, som kan gå inn og finansiere denne type tiltak. Og dette er stort. Det er ikke noe vi i Digitalt Liv klarer å få gjort alene. Her trenger vi å samarbeide med mange andre. Det trengs en kraftsamling. Så jeg tenkte avrunde der og faktisk bare åpne opp og si at dersom det er noen her inne som har lyst til å bli med oss på denne endringsreisen som vi har lovet at vi skal sette i gang, så er dere hjertelig velkommen. For vi trenger samarbeidspartnere videre som kan hjelpe oss både teste disse pilotene, som kan være med og bidra med ekspertise og kunnskap. Det skal evalueres, og etter hvert, som jeg sa, så håper vi at det som blir bra her, det ønsker noen andre å overta, sånn at det blir varaktig og ikke bare blir en del av dette prosjektet. Takk.